Det går veldig fort. Ordfører, sak 1591, forslag til vedtak, sendt til sekretæren. Åmot kommune tilrår ikke at Østre Radskifte DA får endre planområdet, men forholder seg til allerede gitte konsesjon. Takk. En gitt forslag? Ja. Unnskyld, da er det Silje Østfold som er vær så god. Ordfører, du ba oss om å fatte oss i korthet, men det er det vel kanskje noen som kunne tenkt å før i dag også. Jeg synes det er uheldig at vi får så mange store saker i samme møte. Nå er det både budsjett og kjøkken og flere saker som dreier seg om radskifte. Og det er vanskelig for oss politikere å sette oss inn i alle de dokumentene på en uke. Spesielt for dem som er nye og ikke har vært med i radskiftediskusjonen tidligere. Jeg har forståelse for at vi har frister når det dreier seg om høringer og at administrasjonen er under press, men det er ingen god følelse å behandle saker som gjerne kjenner at man skulle sette seg grundigere inn i. Åmot har allerede regulert store deler av sine utmarksområder med Forsvarets etablering. Og det gjør at vi etter min mening må være ganske varsomme med det vi har hatt. Og i hvert fall så skylder vi innbyggerne våre en grundig behandling av de forholdene som knytter seg til en såpass omstridt sak som radskifte. Når det allerede planlegges flere endringer knyttet til vedtatt konsesjon, vekker det en viss bekymring. Det som gjør det ekstra vanskelig å behandle disse endringene, det er at det er en kommune til med i bildet. Og at de endringene som vi ser i den foreslåtte planendringen nå, de endringene vi reagerer mest på er de som ligger i Trysil. Utbyggers argument om at endringene hver for seg er små, og at samlet belastning derfor er liten, det er ikke godt nok. Vi skal ha med oss at flere mindre endringer til sammen utgjør noe større. Og dersom det kommer flere endringsforslag, så må vi vurdere om ikke endringene til sammen er av en slik karakter at det ikke er tilstrekkelig med en planendring, men at konsesjonen må tas opp til ny behandling hos NVE. Espen Kristiansen, vet du det? Jeg er ordfører. Jeg får starte denne saken med et positivt fortegn. Jeg har jo hele tiden vært positiv til denne saken, så jeg får vel si at det er det jeg gjør. Jeg er også litt sånn betenkt i forhold til den planendringssøknaden som nå kommer fra Østre Vind. Bakgrunnen for at jeg er betenkt, er at her er det gjennomført en ganske omfattende prosess i form av en konsesjonssøknad. Den ble sendt først til NVE, fikk sin aksept der, og så ble den påklaget og sendt til OED. Og så kommer man nå med enda en endring i plansøknaden sin, altså en justering av den, såpass kort tid etterpå, og det synes jeg er betenkelig og svært uheldig. Og det skaper også en del støy rundt denne saken som kanskje ikke burde være nødvendig. Jeg synes at det er uheldig at forutsetninger som vi har diskutert hele veien, med blant annet Vestsideveien, at den nå blir endret, slik at man velger da å kjøre inn fra sør i stedet. Jeg har skjønt det slik at det man fortsatt har brukt på Vestsideveien, men da i et litt mindre omfang, etter hva jeg har skjønt. Dette var kanskje, om det ikke er en endring av forutsetninger, så er det i hvert fall en endring som er såpass merkbar blant de som bor der, til at det er noe som kan evne å både irritere og engasjere. Jeg synes det er uheldig. Jeg synes også det er uheldig at man nå da går det skritt at man skal både ha større master og kanskje til og med plassere det på andre steder enn det som var forutsatt når man behandlet det sist gang. Og det er en del ting her som man kan peke på. Jeg kommer ikke til å gå imot det som er forslaget som ligger på bordet her i dag fra formannskapet. Det har jo også gitt uttrykk for tidligere. Men jeg synes det er betenkelig at vi havner i en slik situasjon at vi så kort tid etter en behandling av en konsesjonssak skal endre på en konsesjon, og i hvert fall på så store saker som dette her, og hvor det da har vært så mye dokumentasjon som har ligget til grunn hele veien. Det synes jeg er svært uheldig, og det er et signal jeg ønsker å sende til Østre Vind, at jeg får si som hun sa på TV før, det er ikke bare å komme her og komme her.
Og det tror jeg det signalet som jeg vil gi I dag, I hvert fall at det greit, jeg kan godt være med på dette, men man får være litt forsiktig med hva man nå gjør videre. Fordi jeg ønsker I hvert fall ikke å gi noen blanko-fullmakt til naturen I Åmot og Trysil. Det var siste inntegnede. Tove Brenna Holmen har et alternativt forslag til vedtak. Det liker at jeg har sendt ut til kommunestyremedlemmene. Jeg har ikke sjekket det selv, men jeg foreslår at det forslag til vedtak settes opp imot innstillingen fra formannskapet. Når vi stemmer, så skal da de som stemmer for innstillingen forholde seg ro. De som støtter Tove Brenna Holmens forslag, viser stemmetegn. Det stemmes. Forslaget til Holmen fikk 4 stemmer, og innstillingen vedtatt. Da går vi til neste sak. Det høringsuttalelse om kommune. MTA og detaljplan Rakersvik vindkraftverk NVE. Det foreligger en omfattende innstilling fra formannskapet. Det noen som ønsker ordet? Siden Østerås og Tove Brenna Holmen. Ordfører, jeg glemte at I stad, som gjør denne saken her også, og det at jeg vil rose administrasjonen I kommunen for en grundig jobb med saken. De har like korte frister som det vi har, og det gjort en kjempejobb. Det også viktig at vilkårene som omhandler friluftsliv og nærområder tas på alvor. Jeg synes rådmannens forslag til innstilling bra, men Åmot SV ønsker likevel å forsterke et par av punktene I innstillingen. Det skal være utsendt til alle. Strekpunkt 2 erstattes med problemstillingen med iskast vil få store konsekvenser for friluftsliv og allmennhetens tilgang til områdene. Med bakgrunn I konsesjonsvilkår 26 og viktigheten av dette forventer Åmot kommune at Austri Radskiftedea justerer turbinplasseringene I områdene Radskiftetoppen og Bukjernet. Strekpunkt 3 erstattes med følgende. Lyssetting skal løses på en slik måte at Forsvarets behov ivaretas, jf. konsesjonsvilkår 27 og 34. Samtidig det en forutsetning at den visuelle fjernvirkningen og synligheten for nærmiljøet på et absolutt minimum. Takk. Så det Tove Brenna Holmen. Ordfører, jeg vil på lik linje som representanten Østerås skryte av administrasjonen for en grundig saksframstilling og momentene som Åmot kommune krever ivaretatt I den videre planleggingen, og etter mitt skjønn vesentlig å I tråd med allerede gitte vilkår. Men moment 3 ønsker jeg, og jeg stiller forslaget for meg selv, hadde jeg sagt, Tove Brenna Holmen, utgår, men skal erstattes av detaljplanleggingen av vindkraftverket skal ta utgangspunkt I at det skal benyttes radarstyrt lysvarslingsanlegg. Åmot kommune setter som vilkår at lysvarsling avklares I detaljplanen før MTA-planen behandles. Det viktig at både Forsvaret og nærmiljøets behov ivaretas. For så vidt nesten det samme opplever jeg som SV hadde. Neste punkt første ledd av moment 4 erstattes med. Det skal ikke gjøres fysiske inngrep innenfor kjente gammelskogsområder ved Radskifte og Halvorsberget. Grunneierne I området oppfordres til å hensynta forekomster av gammelskog ved eventuell skogsdrift, som følge av den nye veien blir bygget. Slike hensyn vil gjøre at konsekvensene på natur etter en eventuell utbygging ikke blir ytterligere forsterket I fremtiden. Når det sagt, det bare å håpe på at økonomien I prosjektet ikke ansett som lønnsom, og at hele prosjektet skrinlegges. Takk. Ole Bysland Norge. Ordfører, vi har åpenbart forskjellige oppfatninger om vindkraftutbygging. Det ingen overraskelse. Det som jeg kanskje må si litt overrasket over, det at det går fram av sakspapirene her at under behandlingen I formannskapet så ble rådmannens forslag til innstilling enstemmig vedtatt. Altså at ingen, ikke SV, ikke representanten Brenna Holmen fra Arbeiderpartiet, som også satt I formannskapet,
som fremmet avvikende forslag. Alle er enige om at den jobben som administrasjonen har gjort med problemstillingen er svært tilfredsstillende, og da synes nok jeg at jeg vil anbefale kommunestyret å stemme for den innstillingen som det var enstemmighet om i formannskapet. Det er etter mitt skjønn en forsvarlig måte å gjøre det på. Skulle vi ha gått inn i den type endringsforslag som ble fremmet i møtet nå, så hadde det vært fornuftig å fremme det på et tidligere tidspunkt, og i hvert fall ikke på tampen av et møte uten at noen har fått satt seg inn i. Ja, Tove Brede Holmen. Ordfører, jeg sa også i formannskapet at jeg ville komme tilbake til saken. Det var det jeg gjorde nå. Da er det Sissel Rustad, og så Silje Østrås. Jeg tror det er replikk på Rustad, ja. Det er replikk i Bøtter og Stanner. Ordfører, 18.11. var formannskapet, og jeg støtter ordføreren fullt ut. Altså, her var det en enstemmighet, og alle roser administrasjon, og da vil jeg gjerne vite til de to som stiller nye forslag, hva slags nye ting har kommet opp i saken som ikke står i saksutredningen, for at vi kommer med to nye forslag. Takk. Nå er det Silje Østrås med siste replikk. Ordfører, både SV og Tove forstår jeg, i formannskapet signaliserte at det kunne komme alternative forslag til vedtak i kommunestyret med den begrunnelsen at det var kort tid å sette seg inn i alle papirene før formannskapsmøtet. I tillegg så forbeholder jeg meg retten til å stille egne forslag på vegne av SV i kommunestyret på lik linje med alle andre. Så jeg forventer at det tas opp til avstemning. Takk. Alle forslag som blir fremmet i kommunestyret blir bestemt over. Det er full frihet til å fremme et forslag. Er det noen flere som ønsker ordet? Det er ikke. Da går vi til avstemning. Jeg kunne tenke meg at vi tar det som jeg oppfatter som det mest ytterliggående forslaget først, for hvis jeg forstod Tove Brede Holmen, så fremmet hun et forslag som hadde noe som jeg vil oppfatte som noe ytterliggående. Ja, da stemmer vi over forslaget fra Tove Brede Holmen først, og så tar vi forslaget fra Silje Østrås og setter fra Silje Østrås på vegne av SV etterpå. Fordi jeg mener at det kan være naturlig det. De som støtter forslaget fra Tove Brede Holmen, viser stemmetegn eller stemmes. Unnskyld, litt om avstemningen. Vi må ta det punkt for punkt. Nei, vi tar det sånn at vi tar det punktet som Tove Brede Holmen. Jeg hadde to. Nei, vi hadde to. Ja, men du hadde to andre punkt. Vil dere ha punktvis avstemning over Tove Brede Holmens forslag? Takk, Vivi. Ja, det vil jeg. Ja, fordi at vi vil stemme for hennes punkt på 4, men vi vil stemme for vårt på 3. Vel, skal vi se. Det var ordentlig. Jeg er på sak 1592, og jeg har fått en i hvert fall i min e-post så står det sak 1592, Tove Brede Holmen. Rådmannen får her styr for grundig saksframstilling og momentene som Måns kommune krever ivaretatt i den videre planlegging etter mitt skjønn vesentlig og i tråd med og så videre. Det er et innlegg. Jeg ser ikke her at det er... Jo da, det ser jeg. Er det? Punkt 3 utgår og erstattes av, og så er det første ledd av punkt 4 erstattes med. Da er det 2. Ja, stemmer. Ja. Greit. Da stemmer vi punktvis. De som støtter det som i Tove Brede Holmens forslag er følgende. Moment 3 utgår, men erstattes av detaljplanlegging av vindkraftverket skal ta utgangspunkt at det skal benyttes radarstyrt lysvarslingsanlegg, og mot kommunen setter som vilkår at lysvarsling avklares i detaljplan før MPA-planen behandles. Det er viktig at både Forsvaret og nærmiljøets behov ivaretas. De som støtter det forslaget, viser stemmetegn, og det stemmes. Det fikk
2 stemmer og har falt. Så det Tove Brenna Holmens forslag, eller punkt, ja, resten av forslaget, første del av nummer 4 erstattes med, og så videre. Jeg leser ikke det. De som støtter forslaget, viser stemmetegn, og det stemmes. Det fikk 4 stemmer og falt. Da vi kommet til SVs forslag i sak 1592. De har også 2 forslag. Det vil sikkert at vi skal stemme punktvis. Første forslag fra SV gjelder strekpunkt 2, som erstattes med en tekst som dere alle har fått. De som støtter forslaget fra SV, viser stemmetegn, og det stemmes. Dere fikk 3, 4, 5 stemmer og har falt. Så kommer vi til strekpunkt 3, som gjelder lyssetting. De som støtter SVs forslag, viser stemmetegn, og det stemmes. Dere fikk 2 stemmer og falt. Da går vi til innstillingen fra formannskapet. De som støtter innstillingen fra formannskapet, de forholder seg i ro. De som stemmer mot, viser stemmetegn, og det stemmes. Nå stemmer det på en merkelig måte. Vi stemmer for rådmanns forslag til innstilling, med unntak av de 2 egne... Nei, vi stemmer for formannskapets innstilling. Og når den utsendt på forhånd, så skal jo de som støtter innstillingen, som utsendt på forhånd, forholde seg i ro. Og så de som imot, som viser stemmetegn. Det i hvert fall sånn vi har forklart noen ganger, tror jeg, at det bruker å stemme. Jeg synes det ble vanskelig og litt strengt at burde du tatt formannskapets innstilling først. Ja, nå har vi behandlet forslag som i realiteten var endringer i formannskapets innstilling. Alle forslag til endringer har falt. Da står det tilbake det som var formannskapets innstilling. Da skal dere stemme enten for eller mot formannskapets innstilling. Det ikke noe vanskelig å forstå det hvis de som ikke har fått igjennom endringer, velger å stemme mot hele formannskapets innstilling. Dere må altså ta stilling til om dere vil støtte formannskapets innstilling eller ikke, slik den nå står, uten de endringene som nedstemt. Alle enige om at det sånn vi skal stemme? Saksopplysning, det? Ja, altså det da du må ta mye talsmål, da. Ordfører, da kan det hende det ender med at vi må stemme mot hele, fordi at det burde være sterkt punktvis over alle, for det jo mange punkter her som vi vil støtte, og så synes vi kanskje at det litt for svake på noen. Men jeg vet ikke, kanskje riktigst vi må bare tenke oss litt om, for det jo en bra innstilling slik det også. Men vi hadde ønsket en annen avstemningsmåte. Dette har vært litt dumt. Takk. Jeg skjønner det, men her foreligger det en innstilling. Og dere har fremmet konkrete forslag til endringer i den innstillingen på bestemte strekpunkter. Jeg har ikke lyst til å gjennomføre en avstemning som i realiteten, så vidt jeg kan skjønne, fører til at det et stort flertall for alle punkter, men det skal liksom synliggjøre uenighet i større eller mindre grad fra punkt til punkt. Det for mye å ta stilling til for hvert enkelt kommunestyremedlem også. Så det krever veldig mye, og så følger med på hva det nå, hvilket strekpunkt det nå vi stemmer, hva realiteten i det og det og det ulike strekpunkter i formannskapets innstilling. Så dessverre, jeg mener, nå har vi forsøkt å stemme over de endringene til innstillingen som forelå. Alle har falt, og da det spørsmål om en vil støtte formannskapets innstilling eller ikke. Hvis det ikke synes den god nok, så det jo ingen skam å stemme mot den. Da har en på sett og vis i argumentasjonen i møtet også vist at en synes ikke dette var godt nok. Det grunnsett, da det lov å forvente at Tove Brenna Holmens for eksempel stemmer imot, har vært en tydelig motstander hele tiden. Så nå tror vi går til avstemning. Det greit? Flott. Da går vi til avstemning. De som støtter innstillingen fra formannskapet, forholder seg i ro. De som stemmer mot, viser stemmetegn, og det stemmes. Den vedtatt mot 2 stemmer. Da vi ferdig med den saken. Skal vi se. Da vi kommet til sak 1593. Dispensasjon fra kommunedelplan for Osen-området for justering av plangrenser for konsesjonsområdet for Ranskifte vindkraftverk, Østre Ranskifte DA. Det foreligger en
innstilling fra hovedutvalg for kommunalteknikk og arealplanlegging. Er det noen som ønsker ordet? Det er det ikke. Da går vi til avstemning. De som støtter innstillingen forholder seg i ro. De som stemmer mot, viser stemmetegn, og det stemmes. Det er vedtatt mot 4 stemmer. Da er vi ferdig med den saken.